Det her er sportsklubben Rival. Her genereres masse aktivitet og idrettsglede for barn og ungdom i nærmiljøet vårt. For oss er det kjempeviktig med gode, solide støttespillere med lokal tilhørighet, slik at vi kan drive klubben vår på en god måte. Vi er stolt over å ha Varig Forsikring Nordmøre og Romsdal som vår største og viktigste generalsponsor. Vi ser at Varig Forsikring har mange av de samme gode verdiene som det vi har i Rival. De er opptatt av lokal tilhørighet, og de gir tilbake til samfunnet. Gjennom dugnadsløftet støtter Varig lokal kultur og idrett. Vi oppfordrer alle lag og foreninger i området til å søke dugnadsløftet om midler til sine store og små prosjekt, slik at de kan realisere dem, og det igjen kommer samfunnet til gode.